Vi fortsatt med det eksempelet her. Vi blir bedt om å finne sannsynligheten for at for at røret for kort eller for langt. Og det det som interessant for oss I forhold til kravet som Shell har stilt. Og da kan vi starte sånn å oversette den setningen der I spørsmål Finn. Hva sannsynligheten for at totallengden for lang eller for kort? Så oversetter vi den norsken til sånn halvmatematisk I hvert fall. For lang eller for kort. Og for kort betyr dette. Og for lang betyr dette. Og eller, det har vi lært om. Hva slags tegn vi bruker for det. Det smiley face. Og da den riktige matematiske eller statistiske måten å formulere det her på, veldig kort og kompakt, dette. Mindre enn 245 eller større enn 255. Så, nå har jeg lyst til å vise dere en figur, for det veldig mye figurer I forbindelse med normalfordeling som veldig oppklarende I forhold til det vi skal regne på. Så hvis vi nå ser på den figuren her, som på side 220, Nå har vi kommet altså til side 220 faktisk. Vi kan si det her. Side 220. Så la oss se på den første figuren først, som vi ser her oppe på prosjektøren. Dere enige I? Og hvis vi ser da, vi må se på hva som står på aksene først. I midten her, hva det selvfølgelig nødvendigvis? Det hva for noe? Hva midten her? Tyngdepunktet, lokaliseringen av toppunktet. Det inntreffer hvor? Ikke mye, for det var 9 meter. Mye var 9 meter til ett gitt rør. Men vi fant jo, hvis du kladder litt her, hva var det vi fant at EX tot var? Dere som husker det svaret? Mi, som var 1250 ganger 9, og det var 11. meter. Hvilken stokastisk variabel det forventningen til? X tot, ja. Det ikke forventningen til x, for det 9 meter. Men x tot som summen av 1250 sånne x'a, den har en forventningsverdi på 11250 meter. Så når vi plotter x tot, som fortsatt normalfordeling, siden summen av normalfordelingen fortsatt normalfordeling, så kan vi plotte x tot som funksjon av x tot. Og forventningen den, tyngdepunktet, lokaliseringsmålet til den, 11250. Slik at midten her, det her, 11250. Så hvis vi sier at for eksempel at her da 11255, og der 11245. Dere enige I at det å finne sannsynligheten for at den for kort eller for lang, det det samme som å finne sannsynligheten for, for disse to små røde arealer. Kjøper dere den? For her, en for kort. Og her en hva for noe? For lang. Så du enig I at det her
om vi kan skrive det sånn da, lik de røde arealene I fig. Kjøper dere dem? Det ene røde arealet pluss det andre røde arealet. Slik at hvis vi tar og ser på det her, så ser vi at det her... Ok, så hvordan finner vi disse der to? Dere enige I, hvis vi ser litt større på det, at det røde arealet, det samme som 1 minus det grønne. Kjøper dere den? Slik at dette ingenting annet enn 1 minus det grønne arealet. Med andre ord, dette her en minus hva for noe? Sannsynligheten for at x ligger I hvilket intervall? Den var viktig. Hva det grønne arealet for noe? At x tot ligger mellom... Her skal vi se nå, hva som kommer først og sist her. Hva som skal stå hvor? La meg ta litt sånn. Der og sånn. Og så tar vi x tot I midten. Hva som skal stå her? Hvor skal stå 11.45 hen? Ok, 11.45 først, for det minst. Og hva skal stå her? Ok, so far so good. Så det grønne arealet det mellomarealet her. Hvilken retning skal ulikhetene stå? Hvor skal det stå hen? Hvilken vei skal smileyfacen gå? Den veien? Eller den veien? Den veien? Eller den? Den veien? Nei, den? Det riktig, fordi at Gapet det største veien. Og her da? Altså det grønne arealet, 255 større enn... Altså hvis vi leste den veien, 255 større enn x. Og x større enn 245. Hvis vi leser det herifra. 245 mindre enn x tot. Og x tot mindre enn 255. Stemmer det? Ja. Så vi kan bare starte et hvilket som helst sted, og gå den retningen vi vil. Hvis vi går herifra, og den veien da, hvordan leser vi da? X tot større enn 245. Ja, det stemmer jo på den grønne figuren. Og hvis vi går herifra, og den veien da, så X tot mindre enn 255. Ja, det stemmer jo på den grønne figuren. Bra.
Ja. Nå skal jeg tegne opp en figur til. Og den figuren kan dere få lov også å tegne av hvis dere vil. Og dere kan tegne den på 221, for der har vi veldig god plass på 221. Så hvis dere går på side 221, så har vi veldig god plass her på side 221. Så kan dere tegne figur. Ekstra figur. La oss tegne opp igjen den der grønne figuren der en gang til. Som sier noe sånt. Ja. 11.250. Og så der. Skriv her. 11.255. Og der cirka. 11.245. Og så går den cirka noe sånn. Sånn. Og sånn. Hva skal stå her? X-tot, ja. Bra. Og hva skal stå her? Ja, jeg tror det var rett, bare hørte det ikke. Ja, helt rett. F av x-tot. Altså tetthetsfunksjon. Hva tyngdepunktet på den her? Forventningsverdien. Best guess. Til x-tot. Er dere enige i hvis vi tar det arealet her? Hvis vi tar dette arealet. Og så tar vi det, og da starter vi her. Og så tar vi hele det blå arealet, og så tar vi og... Skal vi se. Og så tar vi, går hit, og så trekker fra den biten her. Er du enig i at det blå arealet, minus det brune, det blir hvilket areal? Det grønne. Hvis vi tar det blå arealet, som hele det greia her, og så trekker vi fra den lille halen, den brune halen, så trekker vi fra den, hva står vi igjen med da? Da står vi igjen med det grønne arealet, altså mellom her. Så hvis vi først tar det største store arealet, det blå, eller ikke blå, og så tar vi og trekker fra det brune, så får vi at det her 1 minus det blå, og hva det blå matematisk? Mindre enn eller lik? Minus det brune arealet, som lik
P av x 2 til mindre eller lik? L2 45. Og så løser vi opp I parentesen her. Hva får vi da? 1 minus Hva skal stå nå? Pluss, ja. P av x 2 til mindre eller lik 11 245. La oss gå tilbake en gang til og se på en oppgave en gang til. Hva var oppgaven her? Hva var de spurte om I oppgave F? Hva var de spurte om I oppgave F? Ja, for kort eller for langt I forhold til kravet til skjell. Og hva, for kort, det betyr altså, og kravet til skjell var pluss minus 5 meter. Og så hadde en halv bredde, eller pluss minus 5 meter, ja. Og for kort, det betyr at et x-tot mindre enn 2,45. Og for lang, betyr 11,255. At det større enn det. Så brukte vi bare at eller betyr det der. Og så gikk vi til grafen. Det å finne at den for lang, det betyr å finne det røde området. Og legg merke til en ting. Den røde grafen her, den symmetrisk. Det viktig, det kan dere skrive her. Og hvis vi trekker en linje her, ja, akkurat på midten, sånn da, der. Hvis vi deler grafen I to på midten, den akkurat symmetrisk da? Ja. Fordi at det fem både den ene veien og den andre veien I forhold til forventningsverdien. Og det viktig. Ok. Og da ble vi enige om at det var det røde arealet. Men det røde arealet, det jo ingenting annet enn en minus det grønne. Så det røde arealet en minus det grønne. Og da har vi en ulikhet her nå. For da skal vi ta 1 minus det grønne. Men det lærte vi jo med I forrige time, hvordan vi håndterer det her med ulikheter. For måten vi gjør det på, det var sånn som vi gjorde I forrige time, og grafisk sett så betyr det at vi tar hele det store blå og trekker fra det brune. Altså vi trekker fra halen om du vil, altså. Og da står vi igjen med det mellomarealet her, Og det det grønne som vi på jakt etter. Hvordan finner vi denne? Standardisere, ja. Ok. Så vi har, flere måter å få en minus på. Her var en ting, og blir det en minus her? Den rett vei? Ja, det rett vei, så da slipper vi den ene minus-greia. Og hvis vi standardiserer, så ser jeg her at argumentet det blir positivt. Grunnen til at vi ser det at forventet tallet her større enn, for nå skal vi trekke fra mye. Og mye 2,50, og, 2,55 minus 2,50 pluss 5. Når vi standardiserer her, hva får vi da en positivt eller negativt argument? Negativt, ja. Hva må vi gjøre da?
en minus. Så der får vi også en minus. Så der får vi en minus, men ikke der. Og så har vi en minus fra før. Det blir to en minuser, totalt. Det helt rett. Det kunne vært flere her faktisk, men her blir det bare to. Det helt rett. Og da standardiserer vi her på en vanlig måte. Og vi lander på dette tallet. Og akkurat sånn som du sa, etter at vi har standardisert, så blir den karen her, det blir pluss 1,41. Så her slipper vi noe 1 minus greier, for her er den riktig vei, og det er positivt argument. Så den her er uproblematisk. Men den karen her derimot, det er den her karen her. Og den får et negativt. Ikke sikkert dere ser dette her. Sånn. Den karen her får et negativt argument. Og når det blir et negativt argument, minus 1,41 ser vi, så løser vi det med å ta 1 minus. Så da har vi 1 minus derifra, og så har vi 1 minus derifra. Så har vi dette totalt, og det blir 16%. Med andre ord, sannsynligheten for at det totale lengden på røret er for kort eller for lang, er 16%. Deretter er det en vurderingssak om vi som firma skal leve med en så høy eller så lav risiko. Om vi vurderer det i forhold til om vi kanskje får bot fra selv, eller må jobbe gratis for å fikse det, eller hva sånn. Det er en vurdering som vi som ansatte i firmaet må vurdere. Og nå har vi som statistikere det riktige grunnlaget til å fatte beslutninger på. Oppgave G kan dere få lov å gjøre selv. Den leser dere selv. Les selv kan dere skrive på side 216. Les selv. så skriver bare les selv. Og deretter så kan vi nå gå til side. Hvordan sidetallet dette er? Er det noen som kan finne ta og si hvordan sidetallet er? 224. Da går vi alle til 224. Skal jeg vise dere en liten teknisk ting som er blitt spurt om. Og som vi nå skal svare på en litt bedre måte enn det jeg gjort før. Det er forskjellen mellom diskret og kontinuerlig sannsynlighetsfordeling. Og den har den har flere forskjeller, og en av forskjellene består i det som kan kalles N-effekter. Og den N-effekten, som er en markant forskjell mellom diskret og kontinuerlig, skal jeg begrunne nå. Sju 5, 3, disk, VS, kont. Side
224. En viktig forskjell mellom diskret og kontinuerlig sannsynlighetsfordeling følgende. Det at P av X mindre eller lik 2, det i diskret sammenheng, så det samme som 1 minus P av X større eller lik 3. Mens hvis vi gjør akkurat det samme i kontinuerlig sammenheng, så det samme som 1 minus P av X større eller lik 2. La oss ta den vi kjøper først, regner jeg med. Det at, dere enige at når ting mindre eller lik 2, det blå der, det samme som 1 minus X større enn 3. Kjøper dere den? Så hvis vi flytter den over på andre siden, så det kanskje enklere å skjønne, for at X'en mindre enn 2, pluss sannsynligheten for at X 3 eller større, det må være 100%. Kjøper dere den? Hvis vi ser på den figuren der, så summen av rød pluss, blå pluss rød, det må være 100%. Dere enige i det? Slik at x'en mindre enn eller lik 2, pluss sannsynligheten for at x større enn eller lik 3, må være lik 100%. Kjøper dere den? Enig? Mens i kontinuerlig sammenheng så x mindre enn lik 2, det pluss, hvis vi setter den over da, pluss x større enn eller lik 2. Og da mitt spørsmål til dere, hvorfor får vi ikke dobbelttelling her? Hvorfor telles ikke 2'eren to ganger? La meg forklare det. Forklaring på hvorfor x lik 2 ikke dobbelttelles i kontinuerlig sammenheng. Dere enige i at hvis vi gjør sånn, og vi snakker bare integral nå, fra minus uendelig til 2, pluss integrale nei, jeg tror vi skal faktisk gjøre det på en litt annerledes måte, for det en litt bedre måte å si det på. Hvis vi ser på den situasjonen, og så tar jeg og flytter bare en karen her over. Det trenger jeg heller ikke gjøre, faktisk. Jeg kan bare la den stå sånn. Dere enige i at P av X mindre eller lik 2, det det samme som 1 minus, parentes, P av X lik 2, pluss P av X ekte større enn 2. Kjøper dere den? Bra. Ok, men sannsynligheten i et punkt for en kontinuerlig sammenheng. Da har vi litt teknisk, vi skal bare nevne det. At hvis vi starter i 2, og slutter i 2, så det et integral. Så vi integrerer ikke over et intervall, vi har ingen bredde. Så når vi ikke integrerer over et areal, man har start og stopp i integralet, som har samme start- og stopppunkt, da det ikke noe areal, det ikke noe bredde. Det null bredde. Når du starter og stopper i samme punktet.
Derfor så blir dette null. Så om du tar med større enn eller lik her i kontinuerlig sammenheng, det betyr ingenting. For du bare legger til null. Men her det helt avgjørende. Det bare en begrunnelse for forskjellen på diskret og kontinuerlig sammenheng, som gjør at derfor vi litt slurvete i kontinuerlig sammenheng. Vi har liksom større enn eller lik på ene siden, og mindre enn lik på andre, eller omvendt. Så slurver vi litt med om vi har med likhetstegn eller ikke i kontinuerlig sammenheng. For det det samme uansett. Men i diskret sammenheng, da det helt avgjørende. Der kan du ikke slurve. Ok. Var det her tørt og vanskelig? Ja, hva synes dere om normalfordelingen så langt? Vanskelig? Ja, det litt vanskelig. Det vi kan gjøre, det jeg ser for meg at vi holder på noen uker her, og sannsynligvis neste uke, med forelesning, sånn grovt sett. Og så kan vi disponere de siste uker i hvert fall, slik som dere vil i forhold til repetisjon og så hvis dere vil, så kan dere kanskje ta en oppsummering av hele kurset for å få oversikten og ta oss en tur ut i verdensrommet hele gjengen og bare se ned på jorda og prøve å få verdensbildet i orden. Og så det mange detaljer der som vi må prøve å få til etter hvert, men da kan mye stå i formelsamlingen. Så vi foreslår det at denne uka her og neste så kjører vi bare vanlige forelesninger. Sånn cirka i hvert fall neste uke også. Kanskje litt til. Og så bruker vi siste tida, siste to ukene eller siste en og en halv uke, til å repetere og ta oss en tur ut i verdensrommet sammen. Det er bare to uker igjen da. Ja, det er kanskje det, ja. Fredag 3. mai er siste undervisningsdag. Ja, så det er to hele uker igjen. Så det betyr at vi kjører vanlig forelesning neste uke, og så den siste uka så tar vi bare repetisjon. Høres det greit ut? Og så skal jeg prøve å forberede meg litt og lage en liten oversikt den siste uka. I kveld legger jeg ut øving 7. Den skal inn 3. mai. Det stemmer. Og jeg blir på øvinga i neste time, og jeg blir det neste uke og uka etter der igjen. Så dere skal få mye hjelp på både øving 6 og øving 7. Ja, jeg skal prøve å snakke med hjelpelæreren slik at når øving 6 er godkjent, så vet folk om de er i grenseland eller ikke. Jeg skal prøve å si fra til hjelpelæreren at de legger ut det. Det skal jeg prøve å gjøre. Og husk også på hva som er lov å ha med til eksamen. Det er to ting. Det var formelsamling. Og hva kan du si om formelsamlingen? Det er i hvert fall to ting du kan si om formelsamlingen. Gul fremside, altså det bare originalen som lov å ha med. Kjøp på Odin bok og papir. Ikke lov å printe ut selv. Og har du lov å skrive notater inn? Ja. Greit. Da gjør vi det sånn. Jeg har lyst til å vise dere en figur her som sier noe om standardavvik og halvbredde. Vi husker da at hvis sannsynligheten for at du ligger pluss minus i en halvbredde til hver side, det det blå arealet. Og hvor stor sannsynlighet det i prosent? Det kan vi regne på, og vi regnet på det i går, tror jeg det var. Og det altså 68,2%. Hvis vi går to halvbredder til hver side, da ligger vi i et mye større areal, altså 2 sigma ser du her, på hver side.
Altså vi går to halvbredder på hver side, da det dette arealet som vi har. Og hvor stor sannsynlighet det for at vi ligger innenfor da da? ja. Så det betyr at hvis vi ser på for eksempel røra våre, så sannsynligheten, hvis vi ser sånn, sannsynligheten for at x-tot er mindre eller lik my-tot da, ja, altså e av x-tot, ja, vi kan bare skrive tall på det nå, slik at det ikke blir så komplisert. Forventningen var 11,250, var det ikke det? Pluss 2 ganger sigma, hva var sigma for noe? 3,54? Vi tror det var 3,54, var det ikke det? Stemmer det, eller? Ja, 3,54. Så det betyr at sånn, ja, nå må jeg skrive, det ble så mye plass. Altså, vi har 11,250 minus 2 ganger sigma, og sigma er 3,54, er mindre eller lik x-tot, er mindre eller lik 11,250 pluss 2 ganger sigma, og sigma var fortsatt 3,54. Oi, sånn. Så det her betyr at vi ligger innenfor 2,50, hva blir det tallet her? Vi har ikke regnet ut, en som kan bruke kalkus og regne ut dette. Det blir 11,260. Ja, la oss bare si det nok det med på meteren, det er greit. 11,257. Og det her blir da 11,240. Ja, greit. Så det her betyr at sannsynligheten for at røret vårt, totale egne av røret vårt, ligger mellom 11,243 og 11,257. Det er lik 0,954. Så det er 95% sikkert at vi ligger mellom, at det totale egne av røret ligger mellom her. Hvis vi hadde gått til 3 standardavvik, oi sånn, 3 standardavvik til hver side, da hadde det vært 99,7% sikkert at vi ligger innenfor det intervallet. Og sånne type beregninger skal vi lære mer om i statistikk 2 for dem av dere som har det, skal ha det faget. Ok. Så går det på 226, eksempel 10. Les selv, kan dere skrive her. Les selv. Så neste uke, som blir siste uke da, så skal vi gjøre det eksempelet her på side 230.
230, det som normalfordeling da, og økonomi. Og så ser vi litt grann på bare oversikten nå, for der jeg lagt inn en sånn oversikt i kompendiet, som også ligger i formelsamlingen. Og det eneste store som gjenstår da, det bare ett teorem, så vi ferdig, men akkurat det sentralgrensesetningen. Og det egentlig det siste som gjenstår. Så det ikke så langt unna sannheten å si at det en ting som gjenstår i det kurset her, det sentralgrensesetningen, og den skal vi bruke en hel uke på. Og det blir neste uke, og uka etter der igjen, så blir det kun repetisjon, og der kan dere styre hvordan dere vil ha det. Men jeg kan foreslå da at i hvert fall i ene timen kan ha, og kanskje de to første, har litt oversikt over hele faget, starte med kapittel 1, og så bare tar vi en tur ut til verdensrommet, og så kan dere disponere de siste timene, sånn som dere ønsker da. Det kan vi diskutere etter hvert. Men jeg blir her nå, i neste time, og gjør øvinga sammen med dere, og blir her og hjelper dere.